Da har vi kommet oss igjen til Myrdal. Nå har vi sett damelaget som har kommet i gang med treningen etter denne berømte koronatiden. Eirik, hvordan var du på her? Ja, nei, så nå har vi holdt det gående siden mandagen i påskeuka. Med to økter i uken. Sånn at vi begynner å få bra rutiner på det vi gjør uten her. Vi ser jo det, det er vanskelig. Vi ser at jentene trives i hvert fall utrolig godt å møtes. De synes det er kjekt å komme her og kunne få sparke litt ball igjen, selv om det er med masse restriksjoner og at det er ikke den fotball som vi kjenner da. Men du følte jo med, og du så det var mye latter og glede, sant? Og vi er fornøyd med det. 15 stykker i dag. Noen er jo fortsatt hjemmeværende, men likevel, som du sier, mye latter. Hvor viktig tror du dette er både for det sosiale og for psyken? Nei, altså det som vi ser og det som er det vanskelige for hele gruppen og for alle, det er jo usikkerhet knyttet til det tid får vi lov å gå i gang igjen. Så det er den mentale påkjenningen som er viktig for spillerne og for trenere i forhold til det da. Og så derfor så er det liksom det å i hvert fall kunne møtes litt grann, få være litt sammen, få øve litt sammen, det tror vi er viktig for å holde det gående mentalt. Og så er det jo sånn at det med å når du går og trener mye alene, som vi gjorde den første tiden, så er det ikke skjul på at selv hvor dedikert du er, selv hvor nøye du er, så pusher du deg ikke. Du pusher ikke noen grenser, du trekker. Så det å få lov å være her sammen og få presse hverandre litt, i hvert fall på en del av de fysiske aktivitetene vi har, det tror vi er bra for å holde det ved like. Da. Abu Raja, han har jo sagt flere ganger nå at vi må vente. Vi hører på ekspertene, og nå igjen så er det et par dager til så får vi enda en ny beskjed. Samtidig så har jeg fått høre at jentefotball, kvinnefotball, kanskje må ut i andre rekke. Nei, altså, det der har vi. Vi er jo en del av toppfotball, sånn, og vi har gjort nøye vurderinger på hva vi har fått til. Før sommerferien da. Og det som er vanskelig er at vi har spillere som skal ha sommerjobb, spillere som går på skole. Og det å kunne isolere de fullstendig fra all annen aktivitet, det er vanskeligere for oss på damesiden. Og for så vidt Obos-liga. Mens Eliteserien, der er det heltidsansatte spillere, altså, men de har sin inntekt kun basert på det de driver med i fotball. Og da er det litt lettere for de å få det til. Så jeg tenker at det er fornuftig jeg å kanskje prøve litt for de i gang, og så evaluere fortløpene, og så ser vi hva er det mulig å slippe opp på som gjør at de tre andre ligaene og etter hvert hele bredden da, kan følge etter. Så det er for så vidt fornuftig. Så må jo vi bare forholde oss til hva ekspertisen sier og hva det er. Altså, det er ingen som har vært med på dette før, så i hvert fall ikke som lever i dag. Jeg tror ikke vi skal utfordre dem for mye på det. Hva sier jentene dine om dette? Nei, de er veldig gire for å komme i gang nå, men vi har jo egentlig ikke diskutert så bra de mye, fordi, det som er klart er at de, når vi på en måte begynte å kartlegge og undersøke dette, så var det veldig sånn stor vilje med å prøve å komme i gang og få det til. Og hvis vi kunne startet 15. juni, så var det liksom en dato, så hadde vi hatt et mål å gå mot. Så det, jentene, hadde vi kunne gjort det, så tror jeg det hadde vært en utrolig stor glede for gruppen. Samtidig så forstår jo de er ikke dum, de forstår jo det at de må vente til ting er avklart før de kan gå i gang. Og det er sånn med disse treningene her, det er ingen som skyter, ingen som klager, det er ingen som har sagt at ikke de vil være her, eller at dette var kjedelig. Altså, de kommer på trening, de koser seg, og så gjør de det de skal, og så går vi hjem igjen. Så
Og så, så det at jeg tror det er veldig god, altså, jeg tror i hvert fall vi skal være godt forberedt når, når vi endelig kan begynne å slippe opp litt mer. Mm. Men hvis jeg sier at det ikke blir fotballkamper i 2020, har dere trent forgjeves? Nei, altså, trent forgjeves, det gjør du ikke, du må jo trene, men klue er det at hadde vi visst det, så kunne vi planlagt ut ifra det. Nå er det sånn at nå, først så begynner vi å planlegge, for vi kanskje skulle komme i gang med noe i... Ja, først var det i mars, og så skulle vi kanskje få komme i gang med noe i mai måned, og så blir ikke det noe av det, så blir det juni, og så blir det noe av det, og så blir det... Altså, sånn at det er jo den biten der, men det å få holde i gang og trene, må vi bare gjøre. Og så må vi, hvis det er det som blir situasjonen, så må vi være... Vi kan ikke begynne på scratch i januar igjen, altså vi er nødt til å ha et grunnlag når vi... Når vi endelig må gå, da. Hvis det nå blir enkeltserie i øverste ligaen, også i første divisjonen, da, hva sier du? Nei, altså, jeg er jo bare alt vi kan få lov å spille fotballkamper som teller. Altså, som handler om å reise rundt og vinne og tape og spille fotballkamper. Alt det tar jeg igjen imot med glede. Og hvis det blir enkeltserie, så er det klart at oppbrukt nedrykk er jo en diskusjon som de må ta da, for da blir det litt mer tilfeldig. Men om vi får 8, 9, 7, 5 kamper, altså, det er bedre null, altså, tenker jeg. Ja, vi får håpe det, så spiller jeg lykke til. Takk for det.